Halla! Halla! Velkommen til flyttevlogg. Dette er det nærmeste vi kommer flyttevlogg. Det er gjennom Rosan, for Rosan skal nemlig flytte! Oi, vi glemte å åpne soltak forresten. Her. Igjen. Jeg er ikke soltak, det er på Norama. Er du klar? Vi skal på en lang kjøretur til Trondheim. Så nå skal vi plukke opp kusina, og så skal vi til Trondheim! Men vi skal ha det gøy! Vi ses snart igjen. Vi plukker opp Lana, og så tar vi det derfra. Jeg har streng beskjed til alle sammen at de må spise før vi drar, for vi skal ikke stoppe før i Lillehammer. Gjett hvem som var den eneste som ikke spiste! Obligatorisk stopp innom Espa. Å, det lukter boller! Jeg vet. Ok, vi gikk for 3 sjokoladeboller og 3 sjoko-vaniljeboller. Så har vi satt oss til rette kun for at vi skal teste Espa-boller. Men dere må være ærlige, dere må ikke overdrive. Unnskyld, kan jeg vise bollen til deg også? Hva gjør du? Hva gjør du? Jeg strekker meg! Matpause i Lillehammer. Jeg anbefaler dere alle å teste curry dip. Jeg kjetter ikke. Det er det beste jeg noen gang har smakt. La meg smake en pomfri med curry dip. Ja, jeg vet det. Det er det ekkleste. Ikke på meg. Æsj, ikke. Sånn var det det. Ja, takk. Dobbelt smake i. Hvem av dere som egnet oss? Tusen hjertelig for at kaffen min har blitt kald. Jeg vet ikke hvem av dere som ga oss et ondt øye, men jeg skulle blitt advokat. Vi har et problem da, vi kommer oss ikke fremover. Men hva skal jeg gjøre nå da? Nei, du rygger. Ok, la meg prøve å kjøre fremover først. Ja, hvis jeg går, jeg kjører rett inn. Og vi må være langt unna bilen. Eksploderer den? Nei, med nøkkel og sånt. Vi har fått et problem. Et? Vi har ringt forsikringen, de skal komme, berge bilen. Jeg har på følelsen at hun dame bare var positiv og skulle bare sende noen og så skulle de fikse seg. Men jeg har på følelsen at det ikke stopper der. Inshallah, det stopper der. Ok, se her. Takk for bestillingen av veihjelp. Vi har sendt til vår nærmeste bilberger som vil ta kontakt med deg. Husk å holde avstand og bruk munnbind når du møter vår bilberger. Så nå skal vi bare ut. Vi har akkurat tatt en time pause på Mac-en, så vi skal ta en time pause til bilbergeren kommer. Husk om vi skal munnbind. Hun sa pluss minus. Jenter, er det noen som vil ha Espa-boller? Nei. Får vi da dekke toget tilbake til Lillehammer? Du kan si enten så dekker vi toget frem tilbake, eller så får vi hotellet til i morgen. Hotell til i morgen, er ikke det bedre? Jeg tror at det kanskje blir smartere å ha hotell til i morgen. Hva med taxi borta, for eksempel? Vi vil ha all inclusive. Oh. Ok, ja, for da må vi jo bare finne et verksted i morgen. Ja, det høres veldig greit ut. How fint. Lillehammer! Ja, da skal vi få ta Lillehammer, folkens. At least we're going somewhere. Det er bedre. Det er selvfølgelig bedre å bli her til i morgen for morgen av det. Greit. Da har vi en halv løsning i hvert fall. De finner hotell. Vi har tatt frem pakkesakene våre. Vi skal på hotell. Og hos den sløsjen din så går ut. Tilgjengelig, folkens. Takk. Virkebeinet. Ja, vi har et bra. Ja. Liksom, vi skal bli lille. Ok, bare ring taxi. Film meg. Vi får en maxi-taxi. Taxi, vi er en ubrukelig gjeng. Tenk at de charger meg 1 krone for å sende meg en melding om at taxen er på vei. Det skal jeg sende til forsikringsselskapet. Hallo, jeg må kjøpe på senteret før til Austin for taxen. Nå. Rekker ikke. Hva trenger du? Våtservietter. Jeg har sminket. Ok, vi har fått mail av Mølla Hotel.
We are pleased to let you know that the accommodation has been confirmed. Cancelled? Lyd er grønn. Jeg hater Lillehammer. Jeg sover med hvem som helst. Ok, helt ærlig, hvor irriterte er dere fra 1 til 10? 0,3. Ikke så veldig irritert. Ikke så veldig. Jeg la til Circle K på Lillehammer og kjøpte en breakpuller der. Det var veldig godt. Hva sa den da? Jeg sa hun skal gjøre det beste ut av alle de situasjonene. Ja, det er sånn. Circle K. Ok, motivasjonsboost fra Lana Lidan. Yeah. 1, 2, 3. Jeg skal henge klærne med denne koffen. La meg bare fortelle dere at Lisa har en tendens til å flytte inn når hun skal på hotell. Together, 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 for everyone. Together, together, come on, let's have some fun. Hei, Roda. Hei. Celebration. Ja, vi skal til Melodien. Nå tror de er på klassetur. En ting som er sikkert og visst er at norsk taxi er så dyrt. Ja da, whatever. Yes, takk. Tusen takk. Wow! Da ses vi forhåpentligvis i morgen. Hva sa hun? Hun sa at så lenge ni sjekker ut før 11, så går det helt fint. På torsdag? 11? Ja, okay, greit. Vi oppdaterer når vi skal gå og spise. Hei da. Vi skal ut og spise. Nå er vi i Botanisk hage. Nå er vi ute og skal finne en restaurant. Jeg synes ikke vi har klaget så fælt, til tross for omstendighetene. Vi sitter jo, tross alt, fast i Lillehammer. To husets biff. Liter, men ingen hører på meg. Ok, vi kjøper vanlig brus, men Lisa var litt ekstra tørst. Legit like stort som hodet mitt. Hun får oss alle til å dukke, fordi vi skal ta dinner with the view. Liss, vi holder på å sulte hjern! Hallo, på videoen min blir ristende! Jeg sverger hun har omrokert på restauranten for at hun skal få dinner with the view. Oh. Hør du hva du gjør? Jeg leser pensum. Vi gjør seg klart til eksamen min. Tenk om de ikke består akkurat. Hvorfor gir du, hvor sponsor du har fyren fra? Hette faget ditt? Ja, alvor. Jeg skulle ikke drikke kaffe, nei. Men det som skjedde var at... Hvis vi spurte ikke. Jeg fikk panikk når jeg stod her. Og så så jeg på henne, og vi fikk øyekontakt. Jeg bare, shit, jeg må si noe. Så først jeg kom på var... Sosial angst. Har dere kaffe? Da har vi vært og spist verdens diggeste mat, og vi ble sittende dritlenge og pratet, og du vet, koselig. Det var dritkoselig. Vi satt der i nesten 4 timer. Vi satt der i 4 timer. Hjelpe dem med å stenge. Ja, vi skulle da. Jeg vil ha en Red Bull. Of course. Film meg. Vi har ikke noe å drikke. It's snacks time. Pysjen er på. Vi skal bare kose vars, og så snacks vi. Hva snakker du til? Hei du, det er Leila som ringer. Du, jeg har et problem. Vi skal på tur til Trondheim. Vi har kjørt fra Oslo. Bilen kjører ikke fremover, uansett hvor mye du gasser på, men den kjører bakover. Utgangspunktet har vi ikke tid, men jeg presser deg inn, så vi bare får hvertfall gjort det. Men som sagt, det kan ikke love deg noe som helst. Nei, det er forståelig. Ja. Nei, men da bare hører vi med forsikringsselskapet og får bilen berget borti dere. Lana er en engel. Hun bare står opp og ringer. Hvor er min kaffe? Du spurte meg ikke, og det knuste meg rett inn i hjertekammeren. Jeg blir stresset. Det er en ny dag, men det er samme klær. Nå skal vi skal til resepsjonen. Vi skal bestille taxi. Klokken er straks 9.
og vi skal til verksted. Hei, hei. Hva har du mulighet til å ringe en taxi på meg? Ja. Vi har bestilt taxi om 15 minutter. Vi skal bare gå og spise en frokost, og så skal vi til Strandtorget. Der hvor bilen ligger. We cross over borders to get where we are. And it's all for you. Film meg. It's all for you. It's all for you. It's all for you. I did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. Nights without sleep. Hva? Hvorfor kjører du den? Vi triller ikke med. Nei, vi triller ikke. Nå har jeg sett deg. Ja. Skal jeg sette meg i forsetet, ja da? Ja. Ok. Du skjønner jeg var. Takk skal du ha. Herregud. Jeg har ikke noe redd for karuseller, men det her. Så vi har berget oppå den svære bilen, og la meg ha full panikk. Jeg legit får ikke plass til forbi her. Ja, da får vi fortsette å spise frokosten vår da. Han drev og hjalp meg med vloggen, han en ekte bror. Jeg hater dette stedet på grunn av minnet i går. Vi rister faktisk. Å fy faen, det her skummelt. Ok, nå vi her. Og han har bilnøkkeren vår. Han begynner å løsne også mens vi sitter her. Lana er livredd. Nei, don't do that. Han trykker på den knappen nå, nei. Det ikke noe sånn heads up. La deg dekker. Jeg er seriøst. Jeg vil av, jeg mener det. Jeg får seriøst angst. Jeg føler jeg, wow. Er du seriøst, du er ikke det? Nei. Det er veldig ukomfortabelt. Det er bare skummelt når den plutselig rister, men ikke noe. Nei, jeg er redd for at den bare sklir, liksom. Eller den gjør jo ikke det. Hva faen vet du om disse teite dekkene? Wow. Ikke kaldt. Tenker du mine teite? Kan du be litt? Du er ikke inne i skjema mitt, du vet det. Om jeg ber. Mom, kan du få ryggsak tilbake hvis du vil? Nei, jeg vil av. Hva skal du av? Den på parkeringsbremse. Whips vil lade meg av meg. Kamera, du skal falle hjemme av meg. Lel, sakte, vær så snill. Lel? Jeg mener det. Hva er det du har nærmet? Jeg er på gresset. Og den reagerer på gress? Mm. Brø. Det er en fancy bil, vet du. Det er ikke så fancy at vi kommer oss til Trondheim. Sånn. Lykke til! Her er noe fiksen! Kom igjen, Leila! Jeg får være på deg til Trondheim, han er tidligere. Tenk om vi hadde vært her en helg. Vi hadde aldri kommet. Ja. Ok, bilen levert på verksted. Vi tar en Red Bull, bare for å få litt vinger. Han som var Nissan-ekspert, han hadde absolutt ikke tid, men han insisterte på at vi skulle komme og presse oss gjennom. Hei. Kan jeg snakke nå? Du kan snakke! Ja. Greit, så da, jeg vet, husker ikke hvor jeg var. Han Nissan-eksperten skulle ta en titt på den mellom slaga. Så vi bare sitter her og venter. Ikke godt å si hvor lang den ventetiden er. Jeg skal spørre meg, for jeg skal si hvis du finner ut av hvor lang tid det kan ta, så drar vi. Ja. Lana ringer forsikringen og tar opp lyden. Fordi hun føler at det nødvendig. Hei du, det Lana som ringer. Leila som ringer. God dag! Ok, oppdatering. Vi fikk et ark. Vi fikk faktisk to ark. Vi fikk et hefte med feilsøkingsfeil. Vi er ikke glad i det hele tatt. Faktisk er jeg dritsur, men må bare prøve å beherske meg. Oppdatering nå er at vi ringte forsikringen. De dekker ikke leiebil. Men de kan dekke opp til en dag. Så, vi skal nå bort til Hertz, for den var tilfeldigvis ved siden av verkstedet. Vi skal innom Hertz og spørre hvor mye de tar
hvor mye de kan gi oss rabatt på per dag ekstra. Vi trenger den i 3 dager og ikke 1. Og jeg må bare skryte av bilverkstedet. Hvis dere noen gang sliter i Lillehammer, tydeligvis er det et problem, skjønner du. Så hvis dere noen gang sliter i Lillehammer, så må dere til Tungen bil. Fy fader, de var så nydelige mennesker, og de hjalp, og de presset oss inn. Han er ikke der. Men altså, en sjuk fun fact er at vi er ikke de eneste som har kjørt innom Lillehammer for en pause og fått bilen stoppet. Han i resepsjonen sa at det er et kjent problem. Så jeg lurer på om Lillehammer er hjemsøkt eller noe sånt. Jeg vet ikke. Fader, det er en benk, og den skal vi sitte på. Men vi bare sitter på benker i dag. Hei, det er Leila som ringer. Du, jeg står utenfor døra. Og døra er låst. Jeg antar at dere er ute og henter en bil. Æsj! Lana er Leilan. Hun har vært Leilan helt siden i går, og hun tar alle telefonsamtalene, fordi jeg hater å ta telefonsamtaler. Jeg får sosial angst. Så nå er vi utenfor Hertz. Altså, denne turen, den gikk så gærlig, den. Det er han jo. Ja, ja. Nå kommer Hertz. Nå, det ser ikke bra ut. Okay. Dette her er billig. Altså, det er jo ett døgn som store brann dekker, og det tar ikke hensyn til. Så er det 2 døgn dere skal dekke selv, og det koster 1178 kroner. Kjør på. Altså 1100 eller annet per døgn? Nei. Totalt? Herregud, kjør på. Ja, ja. Vi tar det. Vi skal til Trondheim. Men når kan vi være da tilbake? Ja. Nå har bilen i hele døgn. Ja, ja. Perfekt. Du er jo god, du. Ja, ikke sant? Er det en Nissan? Jeg vil ikke ha den. Nei, den, det er Nissan vi har som har problem. Vi har traumer. Supert. Takk for hjelpen. Ja, takk for hjelpen. Bli hvis du trenger du fra Trondheim. Fordi jeg skal til Trondheim, baby. Å, herregud, jeg kan ikke tro vi fiksa det. Så vi har fiksa leiebil. Vi skal nå hente vår egen bil. Parkere den her. Den stygge bilen. Ja, og så blir det et problem på torsdag. Fordi nå skal vi ikke tenke noe mer på den bilen. Nå skal vi til Trondheim. Nå skal Lana pranke... Vi kan ikke ringe på FaceTime da. Nå skal Lana pranke Lise dem. Vi må jo pranke dem mens vi kan. Hallo. Vi har ikke så gode nyheter som vi trodde vi skulle få. De dekker ikke noe leiebil eller noen ting. Og vi må da ta kollektivt. Ok. Ja, jeg skal høre med dere. Ok, ring oss opp igjen når dere har hørt. La oss laste igjen. De må pine litt. De må sitte litt på pinebenken. Mens vi nyter vår nye Opel. Vi går utenfor vinduet og så sier vi se ut. Nei, jeg skal si taxi nær her, kom. Ja. Hei! Bare kjør. Nei, men videre. Jo, bare kjør. Jeg kan ikke zoome, kan jeg? Jo, det kan jeg. Tutut! Trondheim, baby! Vi visste det, Sergio! Da fortsetter ferden vår til Trondheim. Skal vi se hvor langt vi kommer denne gangen? Film meg, film meg! Hallo, kan vi... på en pause. Film meg, film meg. Var det penger på Lillehammer var jo både en traumatisk situasjon, men vi hadde også mange nydelige mennesker rundt oss, så det gjorde det greit likevel. Vi var jo i veldig godt humør, det var liksom koselig. Når dere skal på en lang tur, sånn som det vi har prøvd å være på, alltid ha full kasko på bilen. Ha leiebil inkludert. Film meg, film meg. Film meg. Yes. Skal vi åka? Wow, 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 wow!
stoppet på Oppdal. Det er sjåførbytte, for nå er jeg sliten. Nå skal jeg bak og sove. Thought I met you at the wrong time. Then you caught me on that one night. Controls. Zip line into your timeline. Hey, that body don't lie. I didn't care for the hype, yeah. But when I saw you tonight, ooh, girl, you know. Ok, folkens, da er vi fremme. Hvis dere lurer på hvordan viewen min er, så er det sånn. Jeg ser at vi skal rett her borte. Jeg får det ikke helt til. Seriøst? Jeg får det ikke helt til. Yes, folkens, da er vi fremme. Vi skal bare kjøre foran døra til Rosan og flytte inn tingene hennes. Alle disse gatene er Instagram-vennlige. Jeg griner av hvor fint det er her. Ok, da skal vi bære. Dette er døra til Ros. Hvis dere noen gang har lyst til å liksom... Da har vi lagt fra oss tingene. Alle skal plutselig prate i telefon, så jeg må bare snakke litt stille. Mom! Film meg! Altså, hvis ikke den bilen her slutter å få sånn spare strømopplegg, så klikker jeg. Film meg! Har du sluttet? Ja! Oh my god! Vi er fremme på hytta. Oi, det var så utrolig fint. Vi har fått skiftet, tatt en kroppsdusj. Spist deg to! Og vi er egentlig dritsultne. Eller, jeg skal bare snakke på vegne av meg selv. Jeg er så sulten at... Jeg er ikke meg selv. Og jeg er så sulten at jeg nesten spyr. Greit. Vi går og spiser. Hva ellers skal vi gjøre med nøkkelen? Vente på. Ja, jeg vet ikke. Vente på Maja, vente på oss på kvelden. Greit. Velkommen, dokkringer! Vi går og spiser. Lana har en sånn... Hun har fått en sånn syndrom hvor hun komplementerer alle sammen. Ja, fordi dere er så vakre, mashallah. Ja. Vi snacks. Ok, guys. Jeg tror jeg skal ha en tempura spesiell og en tempura cheddar. Tempura spesiell ser sånn ut. Jeg bare gjør det sånn. Og tempura cheddar ser sånn. Mann! Tolvåringen Laila. Ok dere, da har vi vært og spist på... Da er det en foregående fotoshoot i bakgrunnen, men vi har vært på... Det var litt galt. Vi har vært på Amber, eller Amber, restauranten i Trondheim, som faktisk viste seg å være nummer én på TripAdvisor, og det er med god grunn. Altså, det var så god mat. Vi var dritfornøyde. Og hun som jobbet der, ja, det glemte hva hun het. Ja, samme her. Nå skal vi hjem til Skian. Vi skal møte babyen hennes for første gang, og vi skal ha litt familietid. Skian bor i Stjørdal. Så en halvtime å kjøre fra sentrum. Trondheim er jo dritnydelig sted. Vi handler litt snacks og frokost til i morgen. Ja. Film meg. Ok, folkens, da er vi på vei hjem. Og dette er det verste jeg har vært med på, faktisk. Du må bare stole på prosessen. Problemet er bare at klokken er to på natta, så det er dritskummelt å kjøre her. Oh my god. Nei, det er ikke den. Hun er tilbake. Please? Jeg var veldig trygg med dere. Du vet hva? Det synes jeg ikke du skal gjøre. Kan noen gjøre klart nummeret til 112? Jeg sverger 112 kommer til å nekte å komme hit, og jeg skjønner dem. Lama, vi er i en gård. Lær slutt da! Maja sa sånn, ring meg hvis det er noe. Yes! Klokken to på natta. Hva er det folk skal gjøre liksom? Vi sitter i en bil. Vi skal krasje dem. Nå er vi vel fremme. Ja. Straks bak det der. Denne dagen føles som den har vært evig lang. Så vi gleder oss til vi er hjemme oss, faktisk. See you at home! Eller vet du hva, jeg tror faktisk vi bare ses i morgen. God natt.
God morgen, folkens. Lise Lana har laget en digg frokost som vi skal spise med utsikt. God morgen. Lana har ventet i omtrent 45 minutter. Så nå skal vi ut og utforske Trondheim. Men altså, vi har utrolig fint vær. Vi var heldige med været. Og vi bor jo... Fri meg! Vi var utrolig heldige med været. Og nå skal vi ut i Trondheim og utforske. Fri meg! Vi er i et sted som heter Bakkeland, eller Bakkland, eller et eller annet. Og så... Ja, eller vi skulle i hvert fall ned og videre, men... Lana og Lise tror de er Sofie Elise og Isabelle Rad, for de slutter ikke å ta outfit-bilder. Her ser jeg Rose og venter da. Film meg! I will keep you warm. I will hold you closer so you don't feel the cold. Rosie, ryktene sier at du er veldig lik meg. Ryktene sier at du er heldig. Oh my god, det er Leiland. Der borte står Lana og tar en hemmelig samtale. Der. Pizza, pasta, meksikansk, indisk. Hei, hva sier du? Dette her er en vlog takeover, fordi Leiland er kidnappa. Hun er blitt kidnappa av russisk mafia, og vi trenger hjelp. Så hvis all informasjon dere har, kontakt politiet i Trondheim. Kontakt politiet i Trondheim, telefon 07323. Hjelp! Ha det! Nå er vi er ved Nidarosdommen. Lana nekta å ta med meg hit, men vi havna her likevel. Lana, var ikke det du som ikke ville til Nidarosdommen? Slutt å ta bilder da. Nå som vi er her, så får vi her bare... Det er obligatorisk klipp. Film meg. Ok, folkens, vi er akkurat ferdig med... å handle på Trondheim Torg. Handle, vi var på en shoppingtur. Jeg ventet kjempelenge på dette øyeblikket. Jeg tar på meg den nye vindjakka mi. Som representerer mot, som jeg snart skal bli en coach for. Det kan vi snakke om en annen gang. Jeg har kjøpt to bukser. Film meg! Det. Og så, jeg har ventet så lenge på å bruke vindjakka mi. Kanskje jeg har lest. Hva? Jeg er sjokkert. Trondheim har noe som heter walkthrough. Du bare går gjennom, bestiller i luka og går videre. I'm shocked! Så her er familien. Når folk sa at vi skulle på Trondheims Aker Brygge, så trodde jeg de tulla. Men det er jo... Dette er jo Aker Brygge, sa selv. Jeg gruer meg til å redigere denne vloggen. Vi er på Egon. Jeg går for en Passion Explosion, alkoholfri. Og så har jeg gått for en sjokoladefondant. Og så er jeg utrolig sliten med den. I did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. Nå er bilene våre langt unna Aker Brygge, så nå skal vi ta en Voi og gå og hente dem. Og det er kaldt, så jeg er glad jeg tok med vindjakka mi. Jeg elsker vindjakka mi. Da er det godturen til parkeringsplassen. Ok, dere. Nå har vi kommet til bilen. Og så skal vi kjøre bort til vår bil, som vi da har, som har stått parkert i langt flere timer enn det vi har lov til. Har lov til. Så spørsmålet er, har vi fått bot? Eller har vi ikke fått bot? Det er kommunalt også. Jeg tror, jeg vet på at det ikke er noe. Vet dere hva, jeg satt, altså så lenge den er der, jeg er glad. Lukk øynene dine, vær snill, bare lukk. Nei. Jeg har ikke fått bot. Det var det jeg sa. Landa din dritt, du. Jeg sa et s***.
Greg King. Så bare stompa på en bensinstasjon fordi vi måtte få ut frustrasjon. Så vi bare danset. Dette er et ulovlig sang. Ok, folkens. Klokken er ett. Skal til mekkeren. Mekkeren. For vi kom akkurat på at vi er dritsultne. Kan dere bare se på pysjen min? Du speak English. Ja, ok, så bra. Kan du gjøre det? Nei. Si. Jeg skal snakke først. Hva skal du si? La meg si det først. Seriøst, la meg si det. Hvorfor? Hello, do you speak English? Ja. Ok, da bestiller vi. La meg du har så stille. Har vi kommet til det da? Ja. Takk. God morgen, folks. Vi har rydda hele hytta. Vi gjør siste innspurt. Har pakka hele greia. Og vi skal dra nå. Film meg. Vi skal spise en siste lunsj. Frokostlunsj. Før vi kjører oss til. Jeg gruer meg altså så mye til den turen. Den er så lang. Den er veldig fin da. Sola skinner. Så det er jo fine veier og sånn. Men den er bare utrolig lang. Så jeg kjenner at etter maten så skal jeg få i meg Red Bull. For jeg trenger noen vinger. Og så kjører vi oss til Oslo. Eller nær til Lillehammer. Og derfra så gruer jeg meg i hvert fall, fordi jeg vet ikke hva skjeden vår er. Jeg vet ikke om vi får bilen fra Lillehammer til Oslo, eller om den stopper på veien. For det er liksom bare et problem som vi har utsatt i noen dager. Men han, duden fra verksted, har slettet de feilkodene, så forhåpentligvis så går bilen fremover, for det gjorde den ikke på mandag. Og så er det rett til forhandleren på fredag. Han vet ikke at jeg kommer. Vi tar turen, siste turen innom Rosan før vi går. Vet du. Hei nå! Film meg! Ja, ja. Dette skulle jeg egentlig ikke filme. Vi er i Lillehammer. Vi kjørte fort som fy fra Trondheim til Lillehammer. Vi var traumatisert. Vi ville bare hjem. Nå har vi hentet min bil. Vi kjører hjem. Og vi krysser fingre og tær på at den ikke stopper igjen på veien. Vi lever på kanten akkurat nå og hele veien hjem. Hvor skal jeg nå? Kjør dit, til venstre. Høyre, høyre. Jeg har så panikk, Lana. Prøv å ikke bremse, vær snill. Lana, du kan ikke ta oss med til... Jo, det er ikke hus, vi går inn dit. Går den ned nå, eller er det du? Ja, det går ned. Ok, det går bra. Da er det bare å ringe forsikringsselskapet igjen. Jeg fikk stående i oppover bakken. Ok, slutt. Kjør bakover. Og så bare står vi sånn. Her. Ja, bare stå her. Til veien. Noen telefonnummer til Stor. Vi står på Brygbakke på Hamar. Men det er jo ganske bra. Da har vi levert bilen, og vi er ferdig. Og jeg avslutter denne vloggen her, for jeg trenger å puste.